nå jammer jeg jo til musikken. Hva var det du gjør? Skal du høre på deg? Vær så god. Da skal jeg få skikkelig bål her og steike noen feite røyer som jeg tok her i stad. Slapp av noe skikkelig god middag her, altså. Få liv i det flammen her. Så, ja.
Espen, kom og hjelp meg. Jeg klarer ikke å flytte all den snøen alene da. Ja, jeg skal komme og hjelpe deg litt da, vet du. Faen, må du lage alt dette snø, eller kan du lage noe til kengurukjøtt da? Ja, kengurukjøtt er godt da, vet du. Men jeg tror det er 3 tommer snø da. Ja, 3 tommer snø, det blir faen fint det. Ja da, det blir bra det her. Det blir veldig fint. Snakks i morgen. Ja, kjempebra. Står det her og drekk rødsprit? Noen gleder man på å kunne ha. Da er vi på Gallepyggen, og vi sitter her med Philip Weisler som skal lage litt mat. Ja, det vi da har å rutte med i dag er kylling. Charlotte Luke. Fjells for å jakte rein. Bussen var ganske sein. Det skulle gå til heim. Været var rusket og tungt og grått. Lendet var sleip og så var det en så smått. Hadde vært en kart og kompass, burde hatt i huks på såpass. Jævlig tykk, synes det du. Måse og stein, det var så skottet og sigende, tjukk så tunn og grå. Jegeren var liten og bitt og stor. Hadde trengt ro, trengte en stor ro. Jeg tok det miste flue, og at jeg skulle finne bue. Klukka gikk, ut til tur.
kroppen. Både hals og kroppen mista likevel. Var glad.